folk legger ut videoer. Se på bildet. På å glemme dere. Men jeg har ikke gjort så mye ennå. Jeg har stått opp, og jeg er hjemme alene i helga. Så jeg i går på fredag har vaska, rydda, hengt opp klær, rydda kjøkken, her har jeg spist sushi i går. Jeg koser meg rett og slett hjemme alene, og driver jeg og lager litt frokost. Jeg har ikke spist havregrøt på typ 3-4 måneder. Jeg skulle prøve det igjen i dag. Så i det siste så har det gått i veldig mye brød og egg. Kesam med granola og bær. Vi får se da om det slår an i dag. Jeg tenkte rett og slett jeg skulle catche litt opp med dere nå i dag. Ja, søndagen etter fem. Bamse? Bamse? Åh, så flink! Sitt. Ja, flink. Potte. Ja, lapp. Ja, bra. Ja, så her har vi dagens gjøremål. Problemet nå er at jeg kjenner jeg må på do, og jeg har allerede satt meg alle klærne. Typisk. Da blir det litt toast før trening. Litt sulten. Kalkun. Jeg pleier å fylle på, for det er jo... Jeg skal bare ha én toast, så jeg har godt med pålag. Magerost. Jeg pleier egentlig å bruke skinke, men den her er med kylling. Bagen står klar, og klar for en liten økt. Det er ikke veldig fristende i dag, men jeg tenker det er deilig å tenke at i morgen kan jeg ha treningsfri. Jeg varmer alltid opp med mobilitet først, i 10-30 minutter. Og så mulig litt massasje. Massasjepistol. Så starter jeg på løftedeling. Oppvarmingssett.
butikken. Kjøpt meg litt diverse. Det var fangsten. Det her, det er liksom til next week. Dette her er til middagen. Jeg skal ha nå, tenkte jeg. Og dette her er et forsøk på å like havregrøt igjen. Det er ikke så sinnssykt gøy å lage mat. Men det må jo gjøres det også. Vi må jo ha litt mat. Det jeg skulle lage liksom polarbrødpizza. Bonadedeig og magerost oppå. Så roasted broccoli. Veldig enkelt og easy. Jeg kan bare smekke det sammen. Og så putte det i ovnen mens jeg dusjer og styrer med andre ting. Klar for middag. Her er resultatet. Det ble jo rett og slett kjempebra. Jeg strødde litt sånn grønnkål over. Rett og slett fordi at jeg måtte få brukt opp. Og så har jeg litt brokkoli ved siden av her. Altså, jeg har vært dårlig til å lage middag i det siste. Jeg har kjøpt middager på hele uka for å slippe å lage middager. Fordi at det er så stressende nå når jeg har praksis. Og jeg har egentlig spist ganske dårlig mat. Mye snacksing. Så det her er en av de bedre middagene jeg har laget i det siste. Når jeg er ferdig i praksis, så må jeg tilbake og lage middager. Altså, det funker jo ikke i lengden, det der kjøpemåltidene. Jeg må nyte dette her, og jeg har begynt å se på Rådebank. Fordi alle andre gjør det, og det er jo jævlig bra. Så det skal jeg kose meg med nå. Ansiktsmaska er tatt av, og nå skal jeg vise dere hva jeg har kjøpt. Og probably så er det denne her fra. Det er en ansiktsmaske fra Ole Henrik, som jeg har hørt mye bra om. Så er det denne her fra Camilla Peel. Det er saltvannspray. Også noe som jeg har hørt veldig mye om, og det er The Ordinary. Pakker med wipes, som er kjekt å ha i treningsbagget. Øyebrynsfarge, da er det den her jeg pleier å gå til. Så er det et produkt som jeg har brukt veldig mye. Jeg har kjøpt en sånn her tidligere, og den hadde jeg helt til nå, mellom 6-9 måneder. Og elsker den nesten som en foundation. Jeg har kjøpt en ny eyebrow dip. Denne her er i fargen soft brown. Jeg har ikke hatt den i den fargen før. Den forrige jeg hadde var taupe. Men den er litt mer sånn gråaktig, så jeg tenkte å prøve en ny igjen. Denne her har jeg brukt i typ